meg for vold og meg. Det var tid for andre enn meg. Selv et selvskutt jeg kan dra meg. Fordi jeg ser det som om alltid var en andre om meg. Og når jeg Fyrstikk, ikke Fyrstikk som Peter fikk beskjed om sin. Fyrstikk som i en tenkstikker. Sjekk ut fyrstikk.no for konserter og sånn dritt. Veldig hyggelig å være her, vi har storkost oss. Tusen takk.